Vinneren er Young Dreams. Young Dreams er en sekstett fra Bergen som har holdt seg til konserter og flere EP-er frem til fjorårets albumdebut. Med Between Places vinner de den aller første Spellemannprisen som deles ut i klassen Indie. Det er helt fucket. Jævlig kult. Vi har lyst til å takke alle sammen som har vært med på å spille inn platen. Han tok jævlig lang tid. Og det var jævlig masse folk som var med å spille i en liten kjeller i Bergen, så vi bygget opp et par vegger, satt opp et par mikrofoner og sånt. Jeg har lyst til å takke de som hørte på det og trodde på oss. Maren Skaskevic, vår manager. Applaus til hun. Og så har vi lyst til å gi en shout-out til Chris, som er en av de som ikke kunne være her. Han er jo en av oss seks, og blant alle de andre 30 som er på platen. Takk til de. Og tusen takk til PK, som var en som var med på hele platen, men som forsvant fra oss for 2 år siden, og vi har ikke hørt noe fra han nå, men hvis han ser på nå, så tusen takk til deg for at du var med på alt sammen, og håper du har hørt platen. Tusen takk for prisen.